Ok, neste sang er det vi har valgt ut spesielt for alle sammen I Hamar, rett og slett. Så jævlig bra publikum. Ja. Ok. Ok, folkens. Da får vi ta et cover av et band som heter Mongo Ninja. En av våre første, eller største inspirasjoner innen musikken vår. Ja. Dette handler om da, Ota Benga. En legendarisk Ota Benga, ok. Vi klare? Yeah.